Manda. Manda. En manda. Mandagen. Mandager. Mandagene. Jeg har en viktig avtale på jobben mandag morgen. Tirsdag. T-i-s-t-a. En tirsdag. Tirsdagen. Tirsdager. Tirsdagene. Tirsdager er vanligvis travle for meg med møter og prosjektarbeid. Onsdag. Onsdag. En onsdag. Onsdagen. Onsdager. Onsdagene. Vi har alltid felles lunsjpause med teamet vårt på onsdager. Torsdag. Tors-t-a. En torsdag. Torsdagen. Torsdager. Torsdagene. Du burde gå til legen på torsdag. Fredag. Fredag. En fredag. Fredagen. Fredager. Fredagene. På fredag begynner helga, og mange jeg kjenner spiser taco til middag. Lørdag. Lørdag. En lørdag. Lørdagen. Lørdager. Lørdagene. På lørdag skal jeg gå en tur med noen venner. Søndag. Søndag. En søndag. Søndagen. Søndager. Søndagene. Jeg forbereder meg til den kommende uka på søndag. Uke. Uke. En uke. Uka. Uker. Ukene. Denne uka har vært hektisk, men også produktiv. Dato. Dato. En dato. Datoen. Datoer. Datoene. Har de bestemt datoen for årsmøtet? Kalender. Ka-len-der. En kalender. Kalenderen. Kalendere. Kalenderne. Jeg skriver inn viktige hendelser i kalenderen min. Klokke. Klokke. En klokke. Klokka. Klokker. Klokkene. Sjekk klokka. Ikke kom for sent. Helg. He. Helg. En helg. Helga. Helger. Helgene. Jeg gleder meg alltid til helga for å slappe av.